Jula en fantastisk høytid, også musikalsk. Men jeg har ofte tenkt på om det noe vits I å skrive en ny julesang. Budskapet jo det samme til alle tider, og jula jo egentlig en feiring av gamle tradisjoner. Det derfor plass til nye sanger I en tid hvor vi vender oss tilbake? Selv om vi ikke anser oss selv for å være en typisk juleartist, så har vi noen ganger medvirket på konserter I forbindelse med jula. I 2011 skrev jeg Mary's Lament til albumet Winter Poem, og dermed så fikk vi en sang som kunne være vårt bidrag til denne spesielle høytida. Cathrine has been one of Secret Garden singers that we've had the privilege to work with for many years. The idea of making a Christmas album with her seemed perfect as she has been doing a lot of Christmas concerts in her own local church. So working with Cathrine made this album seem possible. I mange år så har jeg hatt julekonserter I hjembyen min I Fredrikstad. Det betyr veldig mye for meg, og det har blitt en veldig god tradisjon både for meg og forhåpentligvis publikum også. Det har vi merket mange ganger. Og jeg, bare si, de som kjenner meg godt, jeg elsker jula. Cathrine en av de faste sangerne som vi samarbeider med I Secret Garden. Helt siden 2010 har hun vært en del av bandet vårt, både på konserter og I studio. Hun fortalte meg om julekonserten I Fredrikstad, som så viktig for henne at hun nekter å turnere med oss når det nærmer seg jul. Å få lov til å være med Secret Garden på turné, det vel ikke noe som større for meg musikalt sett enn akkurat det. Men det kommer til midten av desember. Da vil jeg veldig gjerne være hjemme, for da det julekonsertene som gjelder. Cathrines juleentusiasme inspirerte meg til å skrive en sang til henne I 2013. Vi tenkte ikke da at dette skulle bli et stort prosjekt. Det var bare en enkelt sang som skulle framføres lokalt på julekonserten. En ny sang blant alle de store juleklassikerne. Men jeg satte en betingelse. Jeg ville at Cathrine skulle skrive teksten selv. Da Rolf utfordret meg til å skrive en juletekst, så ble jeg nok litt nervøs, for jeg hadde aldri skrevet tekst før. Men utfordringen, den var alt for god til å ikke gripes. Så jeg bestemte meg for å være ganske personlig og skrive om mitt favoritt juleøyeblikk. Det når jula ringes inn klokka 5 på julaften. Når vi sitter rundt bordet og julefreden endelig har stengt av seg. Da kanskje gleden aller størst over å få dele det øyeblikket med de nærmeste, med de man glad I. Og så også sorgen der over å savne de som ikke lenger blant oss. I dette stille øyeblikk møtes jord og himmel. Stjernen I det fjerne så nær oss nå I natt. Vi lagde en enkel demo av sangen, og jeg arrangerte den til bruk på julekonserten. Så ble jeg invitert ned til Fredrikstad for å høre på den aller første framføringen. Jeg tenkte at dette var en hyggelig ting å være med på, selv om jeg har vært litt tilbakeholden med å skrive julesanger eller å gjøre julekonserter. Men på en slags måte skapte det en interesse. Jeg opplevde at det var fint å kunne skrive musikk til en sånn anledning. Det ble rett og slett en positiv opplevelse. Den sangen har fulgt meg hver eneste julesiden. Og det har vært en glede å oppleve at publikum også har tatt sangen til seg.
Jeg tror kanskje det kan ha noe med at mange kan kjenne seg igjen, at julens gleder og julens savn ofte veldig nær hverandre. When Rolf suggested that we do this album with Cathrine, I thought it was a great idea. Secret Garden has never made a Christmas album before, and since we're not touring this year, it was the perfect time to go into production again. Vi bestemte oss for å begynne innspillingen like etter jul I 2019. Da kunne vi flyte videre på julestemninger vi hadde med oss fra konserter I Fredrikstad og I Kristiansand, og bare bli værende I julebobla. I studio innkalte vi de faste Secret Garden-musikerne til tjeneste. Den dagen vi skulle begynne innspillingen, det var en spesiell dag. Og forventningene om å høre sangene for aller første gang med musikerne, de var store. Møtes jord og himmel Stjernen I det fjerne så nær oss nå I natt Den lyser opp så klar og sterk I nattens stjernevrimmel Og viser oss hvor vi kan finne julens store skatt Stille øyeblikk finner vi det tapte Vår hvileløse ventetid endt I denne stund Nå sendes våre bønner til han som allting skapte Ordet bærer håp og frelse gjennom barnets munn Åpner vi vårt hjerte For alle vi har mistet Og for alle vi nær Denne stunden rommer av Vår glede og vår smerte Det lille barnet viser oss Hva kjærligheten Konsertene I Fredrikstad ga oss nyttig erfaring om utviklingen av de nye sangene, som fremdeles var skisser. Det gjorde også de lokale konsertene I Randesund kirke, hvor en vennegjeng av musikere og sangere holder julekonserter fra år til annet. Flere av de nye sangene har blitt utprøvd her før selve innspillingen startet. Thank you.
Jeg veldig opptatt av det melodiske når jeg skriver musikk. Og I julesangene føler jeg virkelig at det melodiske finner sin plass I det enkle, I det bruksvennlige og det tradisjonelle. Jeg oppdaget at julemusikk passer mitt musikkuttrykk veldig bra. Hosianna I det høyeste, Guds fred og velbehag. En evig frelser oss født I Betlehem I dag. For å ivareta den jordnære stemningen I sangen, så valgte vi også å holde vokalen tostemt hele veien. Og da har jeg med meg min gode venninne og kollega Renate Gjerløv Larsen på det. Og etter mange års samarbeid så har nok vi fått en god samstemthet I stemmene våre. Kom julenatt og fyll vårt sinn med glede og med ro. Julens under fattes best I enkel barn. Den tekstlinja jeg synes spesielt fin julens under fattes best I enkel barnetro. Jeg kjenner meg veldig godt igjen I den linja der, for jeg savner også den følelsen jeg hadde som barn, hvor jeg naivt og åpent tok imot julens under på en helt annen måte enn det jeg gjør nå. Det handler vel kanskje først og fremst om å bare ta imot og ikke alltid skal forstå og fatte alt. Da vi kom til innspillingen av fiolin, var Fionnuala fremdeles I en alvorlig helsesituasjon. Med en lang pause fra konserter og turnéer passet det bra å prioritere dette juleprosjektet. Men Fionnuala var fremdeles under behandling og kunne ikke reise vekk. Derfor satte vi opp et provisorisk studio hjemme hos henne og flyttet innspillingen over til Dublin. Covid and lockdown have been very difficult for us all, even here in Ireland. Luckily, we were able to record my violin parts in my home here in Dublin just days before full lockdown happened. One bar. Thank you.
Jeg så glad I det irske, og Sacred Night nok den av de nye sangene som har mest irsk uttrykk I seg. Og Fionnuala's fiolin drar meg alltid inn I det universet. So I wanted to play the songs in my own way, with a bit of Irish flavor to them, and I guess that's the real signature sound of Secret Garden. I tillegg jeg veldig glad for at vi fikk med den sangeren jeg synger mest med I Secret Garden, og det Espen Grotheim. Rolf Lovland and Tess Lovland, see I Vussen. For noen år siden så begynte jeg å skrive på et helt annet prosjekt. Og en av de mange melodiene jeg skrev falt utenfor hva dette prosjektet skulle brukes til. Men jeg la den I en egen mappe og tenkte at kanskje denne melodien kan brukes til noe annet en dag. Da jeg hørte demoen på den melodien, så slo det meg med en gang. Åh, det her må være en julesang. Det var så enkel melodi, så vakker, og det fikk veldig julestemning I meg. Jeg prøvde å høre den slik Cathrine gjorde, som en julesang. Og jeg forstod hva hun mente. Jeg hadde blitt veldig fascinert av et sang jeg hadde hørt om for mange år siden. Sangen om julerosen. Den fine rosen som blomstrer I desember. Sangen handler om den fattige gjetejenta Madeleine, som så gjerne skulle gitt noe til Jesu barnet. I fortvilelse over ikke å ha noen ting, så faller hun ned på den frosne bakken, og tårene strømmer ned. Så kommer en engel og berører bakken akkurat der hun sitter, og oppstrømmer det juleroser. Så endelig hadde hun en gave å gi til jesterbarnet. De fleste sangene basert på tradisjonelle fortellinger om jula. Men en sang skiller seg ut. Den handler om mørketida. En tid som vi alle kjenner godt på kroppen her I nord.
Mørketid en ganske stor produktion. Før jeg begynner I studio, sitter jeg hjemme I rolige omgivelser og jobber frem arrangementet. Det gir meg en fordel fordi jeg får en helhetsopplevelse før jeg begynner innspillingen. Det blir en slags guide til det som skal skje med levende musikere. Jula den mørkeste tiden av året, men det også da vi tenner mest lys. Og med alt lyset så gjør vi mørketiden mye lettere. Jeg forsøkte å ivareta stemningen I melodien da jeg skrev teksten. Teksten måtte romme mørketidens storhet, og dermed så ble det en slags kampsang om å overvinne mørketiden, og hvor viktig det med lys for oss som har så lite av det om vinteren. Vi overvant mørketiden I år også, men akkurat I det mørketiden slapp taket, stod vi overfor en ny og større kamp. Vi hadde bare rukket å gjøre ferdig grunninnspillinga og vokalen, men fortsettelsen av innspillinga med planer om kor, blåsere og strykorkester måtte brått settes på vent på ubestemt tid. For Cathrine ble det andre ting som nå ble viktigere. Jeg jobber til daglig som barnesykepleier ved sykehuset Østfold Kalnes. Og da koronaviruset slo til for fullt, så gikk alle helsearbeidere I full beredskap. Jeg måtte bli på sykehuset, hvor alle måtte ta sin del av ansvaret. Og å fortsette med innspillingen ble selvsagt helt umulig for meg. Og utenom jobb måtte jeg være ekstra forsiktig, for jeg måtte beskytte meg mot enhver smitterisiko. Jeg utrolig glad jobben min som barnesykepleier, og å jobbe med syke barn spesielt meningsfullt. Det å kombinere musikk og barnesykepleie, det jeg veldig glad for å kunne gjøre. Og så var det en som beskrev det ganske bra. Det å kombinere hvit frakk og paljetter. Og det akkurat sånn det føles. Det var en fantastisk lettelse da det ble tillatt med samlinger av inntil 10 personer I samme rom igjen. Det betydde at vi kunne gå videre med innspillinger, nå med kor. Det ble mye håndsprit og albuehilsing, og enmetersregelen måtte nøye overholdes. Ved å ta inn hver stemmegruppe for seg I studio, kunne vi gjennomføre korinnspillinger uten å overskride antallet. Deretter måtte vi sette sammen hver stemmegruppe til et firstemt korarrangement. Mørketiden nok en gang. Nå skinner lys I mørket, nå stiger det en sang. Vi overvinner mørketiden nok en gang. Nå skinner
Om det var mulig å avvikle korinnspillinger, var det vanskeligere med strykere. Alle symfoniorkestere var permittert i denne koronaperioden. Men vi hadde hørt om ett orkester som fortsatt holdt åpen studio i Makedonia. Vi kunne ikke reise dit, men løsningen ble å gjøre dette over Skype. Thank you so much. Thank you guys, compliments from the composer. Yes. He's also going to send us the album, yeah. The Angelic Singer. And I'll come back, we'll come back. Da vi planla desembernattens sang, fikk vi begge det samme bildet i hodet. Sangen ga oss den samme følelsen som en Christmas carol, så vi tenkte umiddelbart på Frelsesarmeen som spiller hornmusikk ved julegryta en kald desembernatt. When I first heard Rolf's demo, I thought it was too brassy. There were no strings, only a brass quintet, and that's kind of unusual for our normal sound. But I did love the Christmas Carol / Salvation Army feel to it. Vi bestemte oss derfor for å bruke messingblåsere og kirkeorgel for å få fram den riktige julestemningen. Back in 1998, we recorded a Christmas song for the very first time. Our record company asked us to do this because they wanted to put it into a UK release of our fairy tale album. So without much time to write a new song, we found this very old traditional Christmas tune called I Know a Rose Tree. Vi likte ideen om å bruke den gamle versjonen fra 98, men vi ville fornye den med Cathrines vokal og en oppgradering av produksjonen. Men det viste seg å være vanskeligere enn vi hadde tenkt. Innspillingen var gjort på et gammelt tapeformat, og det å finne utstyr nå som kunne spille av de gamle tapene var ikke så lett. Heldigvis har NRK fremdeles et studio med digitalbåndspillere, så vi fikk god hjelp til å overføre innspillingen til dagens format. Det var fint å kunne jobbe med noe vi hadde gjort for over 20 år siden, og gi det nytt liv.
I know A Rose Tree is not a new song, but I think it gives the old and the new music in this album a connection in a timeless way. I also think it unifies Cathrine's vocals with Secret Garden in a lovely Irish traditional Christmas world. Det å få være med og skape helt nye julesanger har vært en veldig spesiell opplevelse. Vanligvis så synger jeg hos sanger som tusenvis har sunget før meg, og som har dype spor i tradisjonen. I de nye julesangene her, så det ingen som har gått opp stien før meg. Og det veldig spesielt å formidle en originalversjon av sanger som kanskje andre vil synge en gang. Det mulig å lage nye sanger til en gammel høytid? Jula vil alltid være en tid hvor vi vender oss tilbake mot noe som var, det som skjedde en gang, de minner og opplevelser vi har. Og i dette perspektivet lever og overlever også de tradisjonelle julesangene, fordi de minner oss om noe godt og trygt. Sånn vil det alltid være. Men alle tradisjonelle sanger var også nye en gang. De ble skrevet i sin egen samtid og rommet sin egen tidstanker og følelser og musikalske uttrykk. Noen kirkelige, og noen verdslige, men alle betyr noe spesielt for oss. Noen av sangene tar vi til oss fordi de treffer følelsene våre, fordi de definerer julefølelsen i oss. Så det bare julene som følger, som bestemmer om det mulig at nye sanger kan leve videre.